Og det lukter sterkt av fremmed mat, av kebab, kan det stemme? Som var det. Ta på meg byens beste kebab. Ja, det det Oslo bys eller oh, no. Bergen bys? Oh no, Mary, det the world's greatest kebab from Bergen Rock City. Ok, ja. Utrolig. Charlie Ma kebab. Nydelig. Adrian Rasmussen, velkommen skal du være. Only true mice, baby. Ja, vi hadde en audition før ferien, yes. Hvor du var med. Yes. Du kommet tilbake I dag for å få svar på om du har fått jobben eller ja, ikke. Og, ja. Ja, tell me about it. Ja. Gratulerer, du har fått jobben. I knew it. Må bare si, og det for jeg mener fra the bottom of my heart, altså. Ja, ja. Utrolig trivelig å kunne komme og ha et som the good radio. Hva for noe? Good radio. God radio, ja. Yes, sir. Så jeg trives med det. Ja. Hva skal programmet handle om? Det skal handle om The Indie Movement, klærs, solbriller, generell musikkmote. Ja. Og det hele blir en slags rockskole. Ja, ok. Jeg tenkte på det. Mm-hmm. Vi tar for oss da, spesielt da, for det utrolig mye spennende som skjer I Bergen. Ja. Akkurat nå, bare for... Akkurat in this very moment, ja. My dear Mary, så det, sitter det 3-4 mann på garage I Bergen, og working on some really good, nice nå, music. Ja, Adrian Rasmussen, du 21 år. Yeah. Mange vil kanskje si at du veldig ung til å kunne lære bort... The music is now, man. Altså, det foregår I det øyeblikket... altså, if you're too old, you're too old. Og så det en annen ting, Adrian, vi snakket om dette på din audition også, for at du skulle få jobben, så måtte du kutte ned på engelskmengden I språket. Ja, men altså, musikk verdensspråket. Ja. Og rock and roll, det moderne uttrykket, kan du si. Og det no boundaries, og det akkurat som, det engelsk, altså, som språket på det. Du fra Bergen, du liker best musikk fra Bergen. Ja, jeg ikke født og oppvokst I Bergen. Nei, det du ikke. Men hvor lenge har du bodd der? 3 år. Du bodde der 3 år? Ja. Hvor kommer du fra? Kommer fra Askim. Men det altså, med en gang jeg fikk greie på at det skjedde noe I Bergen, ja. Så tok første fly over, tenkte jeg, ok, det får bare være regn og alt det der. Ja. Nå det the music counts, man. Ja, du har en Anneli Drekker t-skjorte på deg. Ja, det her skal du, det only for now. Ja, ok. Det skal dreie så mye om Poor Rich Ones, alt det utrolig spennende Rekk90-miljø som I Bergen. Mm. Fantastisk band. Mm. Utrolig spennende, veldig forskjellige. Ja. Veldig, veldig forskjellige. Alle bandene har helt kjempespesiell stil. Ja. Og det ingen som ligner på hverandre. Alt kjempeforskjellig. Ja. Så det skal dreie seg veldig mye om de greiene som får dere borte. Hva skal programmet ditt hete? Rock Now. Ja, for du skrev en lapp her. Skal vi se om jeg finner den. Skal vi se her. Ja. Hvor det? Her, skal vi se her. Cheers, matey, ja. Ja, her. Ja, den, ja. Ja, cheers, matey. Ja. Skal ikke hete det. Nei, det kan, altså, Adrian Rasmussens Bergens rockeskole. Ja, det kan det hete. Jeg kan prøve med etter. For jeg har, altså, neste uke, så skal det dreie seg om klær. Okay. Og sko. Ja. Vi begynner med skoene der. Tar du med deg gitaren etter uke også? Ja, hvis jeg har en kassgitar, jeg skal spille litt Neil Young for det, og fortelle litt for det. Neil Young utgangspunkt for alt som spennende. Takk for at du kom, Adrian. Du kommer tilbake neste uke. Ja. Har dere spørsmål til Adrian Rasmussen? Til neste ukes Adrian Rasmussens Bergens rockskole, som programmet... It ain't square, it's a shoe. Det stikker for neste ukes program. Ok. Spennende. karatekrøllalfa.nrk.no hvis du har spørsmål til Adrian neste uke. Ja. Takk for at du kom. Ja. God tur hjem. Ja, null problem. Bor du her I byen, I Oslo, eller? Nei, jeg bor I Bergen. Du gjør det, ja. Jeg på Gjesthuset. Ja, ok. God tur, da. Takk.